God morgon, hjertelig velkommen til møte i morgen som er strømmet ur Ebenezer. Tid som sitter rundt om og luja av, hjertelig velkommen. Vi får begynne sangen nummer 18, stor er den trofeste og god min feir. En affär hjärtaliga välkommen att minnast Herran. Og I morgon, fyrsta dag I vikene, minnast vid som vid ruvån og eisne etter bøye Herrans deg og oppreisende Kristusar fyrir okkon. Vi minnast han I årenon, og I tøkk og lovsang.
Hetta var bo Herran som apostlene finner fra Herran og sjølven. Vi leser i 4 Korintbrevet kapittel 11, vi ørende 23, «Tog jeg har finnet fra Herran til som jeg eisen har lært tikkun, til notten av Herren Jesus var svidjen, tog han brei, takka jeg, brei til å sige, etter lika mot som giver være fire tikkun, gjer i hetta til minni og meg. Somleis tog han eisen kærlikken etter kveldmåltøyene og sige, hesen kærlikur i nudje sottmalen i blåe munnen, gjer i hetta så ofta som de drekka det til minni og meg. Tøy, så ofta som de detta brei og drekka henta kærlik, kunngera til deia Herrans inntil han kjemur. Det godt at minnast, gå minner, de leie okkon tan gåa vegin og byggja okkon opp. Ring minner, knus okkon nyer. Hette de beste minnene vi det hava. Let okkon saman takka og lovprøysa Herran. Herri okkara, heilige feir okkara, vid minnast at soner tøyn var svidjen, vid minnast at han tog brei, og så sier han, hetta lika mot som giver vere fire tikkun. Ta minner okkon av at han gjekk atlan vegin ut av Golgata av krossfester. Vid minnast kvann tøytning til heie fyrir ronsmannen av krossen og fyrir okkon. Han røpte, Herre, minst til moin, til du kjemre rujtje tøynon. Og han i ånga vogn, Ongen annar myntest han, ongen heina kravon av djevonon, ta myntest to han. Vi hadde bjargonon, og vi hadde djevonon vogn, og vi hadde sia vi han, og i det skal du være vimmer og i paradyset. Vid minnast eisene, Herre, at du tøkst kærlik og sier, hetter i nudje sottmalen i blåe munnen. Vi takkat her at du varst og erst okkara lusens brei, at tøyn nøye feddler okkon i lod vi sottmala som grundaur at her, tu hever gjørst fyri okkon av krossen. Tøy kunne vi sia vi apostlen, lova være god og feir Herre okkara Jesu Krist, som vi mykla måtte søgnon hever endurfødt okkon til livande vogn vi oppreisen Jesu Krist fra hinnom deie. Takk fyrir minnene som vi varveita og i sal og sinne, og som djeva okko nudja styrkje og i som torføre tøyen. Varveita kvann einstakan, signa land og mynduleikar, særstakliga helseverst, alt som strujast fyrir at hjelpa, at tu djevert heim og visdom og orske, at tjena okkon ödlun. Amen og Jesu navne. Vi skulle halda av fram via Sintja, og vi får Sintja sangen nummer 115, og en kross tar nelt og Jesus. Say
ter og krossu hoa sonur Guds han vær han taldur mittlum tarra her tok syndarinnar barn det var krossu og her a Golgata Jesus døy fyrir mig skulden golden vær her tja ter og mer Jesus tok det alt og seg slipper karlaiki ei metast kan vi mekka folkum ta vit han ui himli suttja skal han allan lovsong få det var krossu og her a Golgata Jesus døy fyrir mig skulden golden vær her tja ter og mer Jesus tok det alt og seg Nu hører vi Ingvar Petersen tala til dere. God morgen og en fyr. Velkommen til hesa sending som vi sendte ut i heimene. Hvor vi ikke har deilig årgods. Og jeg kunne også meg i morgen ferdig at hukte etter første Petersbrevet, årsaka første Johannesbrevet, og ferdig tjøkningen til kapittel 1, og til første 2 versene i kapittel 2. Det er altså 12 vers første Johannesbrev, kapittel 1, og fra vers 1 og til vi vers 2 i kapittel 2. Men Arne Gjer hetta kunne godt hugsa meg at lukka nevnt nekrar avbjørngar som han hever vi Johannesar evangelien og Johannesar brøven. Johannes er tiltidgen å bruka mynda hodtøk da han skriver, og det finnes store avbjørngar hvordan man skiler dette, eller hvordan man fæter det, og kanskje ånga det største enn da man skal omsette årgods. En typisk mynda løsning som man brukar finner man i kapittel 2, og vi søtter vers 9 og 12, han sier hetta, «Tann og sier seg veru i ljósenon, og heter broversøyn, er i myskronon enn. Tann og elskar broversøyn, veru verandi i ljósenon, og i honon er ikke avstøyd.» Her bytter han hetta mynda hodtætje og av veru i ljósenon, hva mestjer hetta. Og vi kjenner det eisen fra evangelien at Jesus sier vi Johannes, sier vi lærersveinene og Johannes endurgjev det i evangelien, Johannes 13, vers 34, hette at elska broren, og til å vise neka om man er i herren. Så hette at liv i ljósen, hette er en mynda hodtak, et mynda hodtak for at fylgjast vi herren. Vi søtter at han bytter vojar i hetta og i samme kapittel, og i kapittel 2, vers 28 og vers 29, her sier han hetta, og nu, bøtten mine, være verandi i honom, så vidt tar han oppenberast, kunne hava dirve og ikke være til skammar for honom, og i kom og hans herra.
Vita tid at han rattviser, så vita tid eisne at hvert han ikke rattviser føtter av honom. Og at her brukar han eisne hesa mynden av vera verandi i honom. Henda løsningen vil bygd og hette at han som verandi i honom en som elskar Herran. Hette året til ett år i fromvalen som var omsett av vera verande. Hetta kommer tjejfernar fram i vers 12 til 22 i kapittel 2. Og her sykja vi øyla greit at det talar om standen som vi har i Kristus, ikke støvena. Det vil si at liv okkara vi Herranon, og til lukka som lekker damen og i som braunon, at vi skulle liva vi honom. Til okkara troar liv vi Herranon Jesus Kristi. Og til ett som vi minnast har vi kommet sammen og brei og vinn, til just dette okkara troar liv. Vi hugsa støv okkara Kristus, hva han har gjørst for okkara Golgata treie, og det hever en averskan av okkara troar liv. Og han nevner dette eisen i vers 28 her, at han sier, så vi ikke skulle være til skammar kom og hans herre, og dette betyr at en dag skulle vi standa framfor han eisen vid som kommet til trygg, og vi skulle svære for ting som gjørt i liv i okkara, og i okkara troar liv vi honom. Dette betyr vi, og sutja vi i Øren Korintiabrev kapittel 5 og vers 20. Her stender dette, vi skulle jo ødel åpenberast for domstol Kristusar, for at ene kvar kan få attertida som gjørst ved like om noen, etter tog som han har gjørst, vil det godt edla ilt. Så det vil si, liv okkara. Mest er det så at en vantryggvand ikke kan gjøre gode gjerninger, det er ikke det som stender her. Mest er det at en tryggvand alltid gjør gode gjerninger. Nei, vi tar det der okken selv hvis vi bilder okken til en, men det tåser om kjeldene av tog som vi tek inn i liv okkara for å leva et liv for Herren. Det fra hånden. Så til slike mynter som Johannes brukar, som lyser dette, at vi vera verande, vi leva i ljósen som vi har finnet. Så vi tog fri eia, så let dere lese kapittel 1, og til vi vers 2 i kapittel 2. Og bakgrunden elska tid med, så halda tid båmoine, det som Jesus sier, vi lærersvennerne, som vi leser om i Johannes 14 og vers 15. Her leser vi fra vers 1, det som vi fra opphavet, det som vi har hørst, det som vi har sett vi egen okkara, det som vi skoave og henter okkara nå må vi, det årløfsens vi taler om. Løyve var åpenbæra, og vi har sett det, og vi vittna og kunnkjera tikkun løyve, het evige som var til affæren og var åpenbæra okkon. Det som vi har sett og hørt kunnkjera vi tikkun vi, så eisne tid kunne hava samfella vi okkon, og samfella okkara vi færen, og vi son hansara Jesus Kristus. Hetta skriva vi tikkun for at glede tikkara kan være fullkommen. Hetta båskaperne vi har hørt fra honom, og kunnkjera tikkun at god ljós, og ikke myrskur ui honom. Sier vi at vi har samfella vi han og liv i myrskrunum, så likva vi og gjør ikke sannleikan. Men lever vi i ljósnum, en så han i ljósnum, så har vi et samfella for vi annan, og blå Jesus sonar hansara, rensar okkom fra allare synd. Sier vi at vi har ikke synd, så darar vi okkom sjálv, og sannleiken ikke ui okkom. Jotta vi synder okkara, han trofaster og rattviser, så han fyrgjur okkom synderna og rensar okkom fra allare og rattviser. Sier vi at vi har ikke synda, så gjør vi han til liknara, og år hansara ikke ui okkon. Kapittel 2, vers 1. Bøtten mine, hetta skriver jeg tikkum for at de skulle ikke synda, men onkur syndar hava vi talsmann til affæren Jesus Kristus hin rattvisa. Han båt for synder okkara, og ikke bært for okkara, men eisne for synder alls heimsens. Nå, Johannes byrjar henda kapittel 1, vi har minnat her av byrjarna, og så kommer vi noen stedfestingom. Men travers som han byrjar å fortelle om byrjarna, og han lyser det her vi, det som vi fra opphavet har sett, det som vi har hørt, det som vi har sett vi egen okkara, det som vi skoar og henter okkara nummer vi, det årløpsens vi taler om. Det just det som vi kommet sammen om, og som vi kommer sammen om, og eisne som vi sitter ensamhet og leser i året gods, det som vi lykkes som hitje etter. Vi får en fragreing fra Taimon som har vært nær til honom.
de som har opplevd han, de som har sett han, de som har noe ved han, de som henter noe vi. Og jeg husker kanskje om hesar henter som Jesus kom og betar nema vi etter at han var risen oppater. Han ber Thomas om at køra fingren, til å stinka fingren i hålet og i hendren hans, eller nakla mest og hendren hans. Han lykkes som myntet der og hette, og lærer så han har opplevd henta nærlekan tja honom. Og hette det som Johannes her skriver om, for at djevet av vujar, og samme hatt hetta tangleien og det ønsker okkar at djeva hetta samme vujare. Og det stender øyla greit henta stafestingen som vi suttje i vers 4, årsøkjen for at hetta skal være djeva vujare, at hetta skriva vid tikkon, for at glede tikkara skal være fullkommen. For at gleden tja tikkon kan være fullkommen. Hetta hever eina beinleis avvurskan av mitt liv, mitt truar liv, at min glede skal være fullkommen. God ønsker at jeg skal leve i en gledes samfunn ved Herren Jesus Kristus. Et bygve troarliv. Og det neste som vi sutja det som vi sutja i vers 2, i kapittel 2. Her sier han, hette har vi skrivet til dere for at de skulle ikke synda. Så han ønsker at vi skulle ha et liv som et gledesløv sammen med honom, og han ønsker at vi skal ha et løv sammen med honom, hver løv okkar ikke domineret av synd. Det er ikke størst av synd. Og boar hessa stafestingar vil at lukka som enkrajar og i nekker ting som han nevnte, nekker konstateringar som han sier, og den første vers 5. Han har sagt i vers 4 at han ønsker at gleden som vi har skal være fullkommen. Og så sier han etter vers 5, heter bådskapen og vi har hørst fra honom, og kontratikken god ljós. Det lukkar som årsøkjen 4 at han ønsker gleden til åkken skal være fullkommen. Hetta bytjer av den sannleika som vi har sett stedene, at han ljós og ikke myrskur i honom. Da seitne sutja vi i vers 2, i kapittel 2. Hetta har vi skrivet til tikkun for at de skulle ikke synda, og så nevner han hetta at vi synda, så han båd for synder okkara. Og til lukka som løyser okkur fra disse byrene, som vi som synda mennesker, som okkara synda natura strøyest vi, at vi kunne lete et iver til Herren Jesus Kristus og få fyrirgjøring for synder okkara. Så ikke Guds for okkon at vi skulle ha en fullkomna glede og ikke leva og i synd. Hvor? Jo, til Herren ljós. Vers 5, her en underfull lysing av gode. Han ljós. Og vi vet om vi hittar jøkken evangeliene, så sutja vi hvordan ofta Jesus Kristus vil lyster som ljós. Og Johannes 8, vers 12, stender at ljós heimsens. Og Johannes 8, vers 4 og 5, her leser vi om at han kom inn i heimen, men heimen skilte ikke hetta ljóse. Johannes 8, vers 9, her tåser han om at han skal lysa fire öll mennesker. Og man finner sånne mynd av Herren Jesus Kristus som ljós, og man kan også såleis og lattelige komme til en nye støve at God bær i ljóse. Men avverst, hvis man hikker i Gamla testamentet, så ser man at dette ikke den mynden som blir lyst for dere at God bær i ljóse. Og i 1. Mosebok, kapittel 8 og vers 8, her stender dette, i opphavet skapte God himmel og jør. Jøren var øyen og tom, myrsko var iver djupen og ante Guds sveima iver vattnen. Og så sier God var ljós og ljós var, og God sa at ljós var godt. Det vil si at God var her åren. Så det avverst er lukket som at bakka atter tar vi sutja til at God ljós, at lukket som at skilja at dette mest ikke at han hatt at God bæra ljós, og han ikke i myrskeren og ser ikke til som myrst. Salmer 193 sier nega det samme. Da David skriver om, da allerhelst han hever trobolager vi samfunnet ved God, og han strøys av synder ganske tog at han helder fast ved omkring synd i sin løyve, og han fer ikke samegnet her vi samfunnet ved God, så sier han hetta i vers 11, han sier, og sier myskre skal fjalla med, ljós rundan meg skal være nått, så heller ikke myskert her mysk,
og notten bjørst som dævren, myrskre som ljøse. Så det som vi sitter her det God, han allastane, og det det som salmisteren lyser og i salme 133. Så mynden og det som Johannes legger denkt av her og i fyrra brevet Johannes hetta myndamerkingen at God skjønnliggjørter, eller han vuster og i tjøkken sonen. Altså han skjønnliggjørter vi sonen. Og han heldur fram og lukkar som lyser for okkon at soneren, altså det vil si Jesus skjønnliggjørter og i åren. Og så lyser han heter at året gjør skjønnligt, altså det vil si året ljós. Det lyser det som her. Det ikke det at det kommer ved ljósen, men det vil lyst ved ljósen. Så God vil skjønnliggjørter i sonen, sonen vil skjønnliggjørter i åren, og året det som lyser for okkon, det som vi leser og det som vi suttja. Og hetta gjør årgods så omedelig tøtningar mykje. Hetta gjør årgods alvarsamt for okkon, hetta gjør til at vi må suttja alt i ljósen av hva det året sier. Og vi bare hokser masse myndene, enleikar av ljóse, så det avverst at ljós noe som åpenberer ganske nekv ting, men jeg hokser særlig om 3 ting, og etter en løsning vi hørst, og jeg hadde noe omedelig gå, tar man ganske særfyr, så man kommer inn i et mørkt rom som svart, og så tendrer man ljóse. Og tar man tendrer ljóse, så lyser den av peran, som midt i rommet. Og det det første som man ser. Det vil si at peran upplyser seg sjølvan. Hon åpenberer seg for oss. Og som vi suttjana, så dette stiverande. Det vil si at det blir bare mer og mer. Vi suttjer ikke alle enleikene av disse perene beina veien, men vi suttjer mer og mer som vi hittar etter disse perene. Nå skal vi ikke større oss blind på ljøse, men du skiller hva det mener vi. Men som vi hittar etter disse perene, så begynner vi eisen å suttje noen ting rundt om oss. Det vil si rommet som vi drar i. Nå det rommet åpenbæra for oss. Stiverande. Ikke alt beina veien, men vi suttjer det spekligane. Og så som vi lykkes som hava se omgjørelsene, og vi suttjer rommet, og skilje etter løytsende bedre, så suttjer vi eisen i okken sjølve, og i hesson ljøsen. Og samme hatt dette løysingen som brukt her. Det opplyser seg sjølt, det vil si at feiren, soneren, heilig anden, han vil opplyster av ljøsen. Han lyser seg sjølvan, og vi skiljer hans stiverand. Vi skiljer mer og mer vi hittar etter ljøsen. Og så suttjer vi rundt om okken, omstøvner, verena, og i ljøsen av ljøsen, det vil si året, og vi skiljer mer og mer, og fæta mer og mer. Og så, som vi kommer langt, så hittar vi at okken sjølve, og vi suttjer okken sjølve, og i ljøsen av ljøsen, det vil si årene. Og vi kanskje suttjer ting som vi ikke så glad for, men til året som opplyser hese 3 tingene. Hetta 3 suttjer seg selv var avverst. De hørte en av denne søve om en mann som hei størst skjegg, stora skjeggvokster, og han hei finnes seg nekker keks vi smyrjer oss til av. Og som han åt den lekkra biten, så vasker han seg ikke atana om munnen, og det hekk nok så fitt av smyrjoste av iverskjedgen. Og han får så til arbeids, da weekenden var færen, og da var begynt å være en sånn enker av hesson osten som var av skjedgen, av iverskjedgen. Og han sette seg til arbeids, og han hukte til vinstri etter tog som satt ved søgnet, og så hessen lukta i idla. Og han hukte til høyre, hessen lukta i eisen i ytla. Ødt lukta i så ytla arbeidsplåsten. Og til endan så kunne han ikke halda seg. Han måtte fara ut ur sin rummen som lukta i så ytla. Han fara ut av gøtena. Ødt veren stinkar, sier han. Her var en maver som ikke sa seg sjølvan og i ljøsnen tog at lukteren kom bant under nøsen av henne sjølvan. Og såleis dette samme mynden til okken vid suttja feiren, vi suttja sonen, vi suttja heilig andan, i ljósen av ljósen, vi suttja verna, og i ljósen av ljósen, og vi suttja okken sjølve, som kanskje det ringaste at hitje etter, og i ljósen av ljósen, som året. Så Johannes brukar hessa åraløysingen øyla vel, at genka i hessen ljósen, at genka i åregods. Paulus sier nega det samme,
Han sier i Kolossebrevene genka og i åren. Han brukar ikke så med løsning, men til året. Han sier i Galatia-brevene genka i andanon. Og han sier i Efesusbrevene at vi har fyllt av andanon. Og her brukar han eisen et år som fyllande av andanon til å si at det stiverande, til å bli vi. Genka fram etter. År tøtt foton munnen ljós, leser vi. Og dette i stedet for ikke genka myskrenon. Så ta Johannes brukar hessa løsning ljós og myskre, så det ikke ljósesins bøtten og myskresins bøtten. Nei, til dette vi velger å genka ljósenon, og vi velger ikke å genka i myskrenon. Esaias 12, vers 20-11, jeg får ikke lese det til at Ivesetingen til okkon, jeg synes øvelse enn han enska, men her tås det om menn som renner ved brennande pøylon, og skilje, som vi leste av enskon, så det tar som renner ved brennande faklon, eller pinnon, og tar renner for at dette skal lysa fyrder, som der fær utjøknon, en myrskan del, eller en myrska skå, og jeg har vært vidt dette sjølver, hvor jeg har gynnt en skå, hver menn genga ved brennande pinnon, til det myrst, og tar lysa fyrder. Og det ljóset som kommer ur til ljósen som vi gjør sjølve, så vanligt. Det lyser alt og alt skarpt. Man ser trøtt atanfor kvønstein, og man ser ting som ikke i her, tror at det ikke et ljós som god hever, men det ljós som man skapar seg sjølven. Og Jesaja så trus og lyser dette, de som skapar seg sitt egna ljós. Og dette lyser kanskje rett og vel heimen, og kanskje eisen i okken sjølve som tryggvann i det, hvordan vi røyner at skapa okkar egna ljós, okkar egna regler, okkar egna sannleggar, som ikke alltid i dra vi ta verlige ljóse. Og tror jeg det øyelig området at vi vil anment at til best vi årene, at vi kunne verlige fæta hva ljós hvor god hvor sånneren hvor heilig anden og hvordan veren og ljósen av hva Gud sier, og hvordan vi sjølve, eller hva året sier om okkon, og til kanskje den ljøteste mynden som vi kunne hitje etter, men verleikjen og året gjør okkon til myndene såleis at vi flytter til han som fullkommen, til jeg vet ikke fullkommen. Og tog dette å være ærligere, ikke som han som hever enda osten under nøsene, men å være ærligere, og asana hva trupelagen i heimen til sint og til mennesker. Videre trupelagen. Løsnen til han, Herren Jesus Kristus, til Gud, han som åpenberer seg i årene, og det her som vi sutja sannleikans. Og jeg tror for eia, for han lukkar som at lysa noen ting i vers 6 og frametter her i teksten, han sier, sia vid, sier han i vers 6. Sia vid at vi var samfla vi han og liv i myskrenon, så likva vi du gjør ikke sannleikan. Veldig einfalt. Vi kunne ikke sia at vi var samfla vi han og liv i myskrenon. Tror jeg at han har lyst til sjølvan til å være ljós. Og løsnen øyelig grei, vi sutja vers 6, men liva vi til ljósnon, ein så han ljósnon, så har vi samflag for vi annan, og blå Jesus sånne hans rensar okkom fra atler sint. Sannleik, å liva i sannleikan. Kom inn i dette rommet, sutja perna, hon opplyst seg sjálvan, sutja rom i omstøvnar, opplyst av perene, ikke vi okkar ekne ideon, og sutja okkom sjálve, opplyst av årenon, ikke av okkar ekne ideon. Han fører det sin til vågjere i vers 8, han sier, «Sia vid, at vi har ikke sint, så darar vi dere sjølve, og sannleggen ikke ui okken.» Det vil si at vi velger liv og ljós, når det han ljós, men allukal kommer vi ikke si at vi ikke har sint, tror vi har en sint av naturen. Men vi har kastet okkara sint over han, vi har givet han ivor, og sett allit okkara av han som tar fullkomne offre, og til oppa terrokningsna at vi kunne ha samfunnet vid färgen. Till på terrokningsna att vi kunde minnas han. Till på terrokningsna att vi skulle stanna framför han en dag. Jotta vid, säger han i vers 9, tog vidare synda människor, vi synda, vi gör ting som inte är rätt, av skajva motiven, och så framväg, så ständer jotta vid syndrakara, han trofast og rattviser, så han fyrtjer okkon syndnar og rensar okkon fra allare og rattvis. Alt god krever for okkon at asana nokre ting vi okkara løyve, og asana nokre ting
vi sånn i hans herre Jesus Kristi. Og sånn at jeg kan ikke gjøre rettvisgjerninger og i meg sjølven. Og sånn at det som skal gjøres til ved kraft tjøkken sonen Jesus Kristus. Og sånn at jeg en sintig personer og han en rettvise personer. At sette mot anledd av han som min frelsere. Og Gud sier, og jeg får jeg fyrtjøva. Og her sier Gud ikke, skriva av smavån, det som annet på hva for synd til nå har gjørst. Han fyrtjøver. Til Gud har en natur som fyrtjøvende, og han fyrtjøver. Underfullt kan han komme til Herren Jesus Kristus, og komme framfor Gud og be om fyrtjøving for ting som jeg har gjørst om min liv. Da jeg kom til trygg, fikk jeg fyrtjøving fra Gud for syndemoiner. Og som liv mot for fram, så får jeg fyrtjøving for ting som henter i min liv. Men Gud ber meg komme fram til han ved som tenker noen. Han sier dette, han fyrir langer, en som kanskje er helt rasker, som sier i vers 20, «Sia vid, at vi har ikke synda, så gjør vi han til lignare år hansara ikke ui okkom». Hva merker dette? Jo, dette ljøse som han har lyst nå ikke ui okkom. Tui nu vil dette badne færa sin egna vei. Det vil ikke fylgjast vi gode. Hatt ikke det som han ønsker for liv okkara. Han ønsker at vi skulle ha en glede som fullkommen, det vil si en glede som byggven et samfunn vi han, og han ønsker at vi skulle leva og i Jesus samfunn vi en innere glede. Hetta merker ikke at liv utan trobeleikar, hetta merker ikke at man ganger og smøylist atlan dagen, til at alt så godt og man ser ting på en ljøsere måte. Nei, hetta taler om at det var en fri som God vil gi oss hjerte okkara, så vi kunne hava vi han, og vite til at det er fri ved God. Kapittel 2, og vers 1 og 2, tåsar om detta, at til vilje Guds, at vi skulle leva sikrande vid honom. Vi tar tås om detta, vi tar en synda natur, og vi gjør ting som ikke er rødt, om det så bare av skaiva motiven, men God vil at vi skulle leva i en sikrande liv sammen med honom. Det er ikke hans atlan at vi skulle leva i jøkna liv hver vi synda. Han ønsker at vi skulle leva i jøkna dette livet vi en samfla vi en sikrande liv. Dette merker ikke at vi ångat til å gjøre skaiv ting, men dette merker at det er mulig å leva vi gode. Og akkurat av samme hatt så er enda mynden av sånne her rumen, vi sutja ljøse, vi sutja verna, og ljøsnen av årenen, ljøsnen av ljøsenen, og vi sutja okken sjølve, og ljøsnen av hesson. Så spør jeg vidt kanskje mest til så at jeg kan genge utjøkne til løyvi utan å synda, og til vite vi at det er møvelig, men vi vet at syndanaturen gjør det omøvelig. Jeg vil ikke gjøre ting av skaivun hoa ångtøy, men årgods taler om et løyv hvor vi kan leva honom til tokka. Det stender i Kolossebrevene kapittel 1, og vers 9-14 heter en bøn som Paulus har for samkomne Kolossi. Han sier dette, fra til det jeg vidt hørte til, hava vi til ikke jo pæt at bea for tikkun, og bøn om at de skulle fyllast vid kunnskap om vilje hansara, og i ødlom visdomme og antallig vite. Til å leva herran om verdia, som hon lykar atlan hatt, og vid kunnskapen om god bera avvøkst, veksa i ødlom gåen verskje, og styrkjast vi allar styrkje etter kraft dårdar hansara til alt hål og lengmål. Så tid vi glede takka færnon som gjør det okkom for å få parst i arvalot i hina heila og i ljøsnon, reiv okkom fra velte myrskursins og flotti okkom inn i rydje elskaja sonarsons. Og i honom har vi endurløysingsna fyringjeving sintana. Her sverar året okkom øyla greit, og vi sutja hetta, og til kanskje onka de mer høskandi enn tar vi komme saman og minnast herran, at vi sutja vers 12, at han har gjørst okkom førfyre. Det vil si, han har kvalifiserat okkom til neka. Og vi sutja vers 13, at han reiv okkom fra velte myrskursins, altså det vil si ut ur de gamle omstøvene. Vers 13 sier eisen at han flytter okkom og setter okkom i nekra nudjar omstøver. Og så stender det i vers 14, og i honom
hava vi endurløysingen ui honom, ikke ui okkun sjálvun, men ui honom. Om vi fer atter til 1. Johannes brev, så sutja vi at lesa vi vujar i vers 2, at røyla greit at onkur sintar. Han sier fra byrjan av her bøtne moine, hetta skriver i tikkum fri at tid skulle ikkje sinta, men onkur sintar har vi talsmann til affæren Jesus Kristus hin rattvisa. Og så sier han hetta, han båd for sinter okkara, og ikke bare for okkara, men eisne for sinter alls heimsins. Her tåsad at ta i vid sintast, ta i vid gjerra ting som skaiv, så har vi en talsmann. Han deir for sinter moinar, han deir for sinter tøynar. Ta vi snav og løyv i okkara, så hetta golde, han deir for sinter okkara. Vi skulle ikke liva og gjerne løyve som et snavunar løyv. Vi skulle genka og ljósnum, men ta vi snava, så må vi vite at han golde for sinter okkara. Til han båt, han deir for okkon. Vi kunne liva og til ljósnum at Jesus Kristus døye for moina sinter. Hette min standur og min støva. Min støve grei frelstur av Guds nøye. Min standur til at jeg velger å liva og i ljósnum. Og å skilja mina støv og hever alltid en avfætlig averskan min stand, eller Guds i livet. Og til noen vers og Isaias, som kanskje de versene som ledger meg tattast av hjertet til i hokse hva Jesus for meg. Han sier i Isaias kapittel 42 og vers 8, at her færen som taler. Isaias profeterer at men færen taler om sånn. Han sier hetta, hikk tjener moin. Han taler om Jesus Kristus. Hikk tjener moin som stige. Utvalde moin som salmoin hever takka til. Jeg legger anda moin av han, og han skal bæra ratt ut til falskje. Og så helder han av fram, og han teker et oppat i vers 6 og 7. Her sier han hetta, Herren hava kallat te i rattfer, og tidsi fast i håndtøyna. Jeg skal være vernt tøyn, og gjera te til sottmåla for falskje. Til ljós for heitninganer, så du skal lete opp henne blind og eie, og leie henne bundne ut ur fengehusen, leie te som i myskre sida ut ur værhalten. Og det som jeg kunne hoksa meg nevnt, jeg kunne bøyda mest her til han sier, jeg skal være vernt tøyn, og gjera te til sottmåla for falskje. Han sier ikke, jeg skal gjøre en sottmåla mellom te og falskje, men han sier, tu erst sottmålen. Jesus Kristus sottmålen. Og jeg må asanna at han sottmålen, og at jeg føtter og sint. Det han og ene han som kan leie kom fram. Og en asanna av hesson fører til en vøkster i løyvene. Det fører til å genka i ljøsene, å veksa antallet. Ikke asanna hese tingene hindrar vøkstre i løyve okkara. Hekk etter kjeltene av ljøsene, God, Jesus og Heilig Anden, åpenbæra og i årene, så som vi suttet da. Folk sier med en gang, God så og God så, hver stender til å skrive. Hette året som lyser hvor God og det som stender om Jesus, og lysingen av Jesus lyser enleikere Guds, som vi suttet og gjør alle skriftene. Og vi sutja verna og til samme ljøsnum, vi sier såleis og såleis i verden, hva sier årgods om det? Og så må barometri og kompassen rattast etter årgods. Og så til senast, så sutja vi dere sjølve, og vi sutja det og ljøsnum av ljøsnum, ljøsnum av årenum, vi må asanna. Jeg har feilen, god, to har ratt. Og så vi liva og sett dere alit av hans rattvise, og ikke okkara sjálv rattvise. Må Herren signa i år, og hese tankar, og må Herren signa til kun öll som her, og som sitter heima kring landet, og må Herren signa sitt år til tikkara, og sånn Jesus Kristus. Amen. Takk for Ingvard. Nå skal vi alltid synge i fela Amazing Grace til John Newton. Sagar Zachariasen tutjan til først.
av nøyeryk og dyrabær. 395. Nu kommer Elle Kristiansen at enda. Vi vånar at løtan her i morgen har vært til oppbygging og sykning. Om man har løtet så vil Sundagsskolen strømme over klokken 12. Og kanskje onker skal lykke ringe til lankeren eller minne omkring at det har vi så några minutter til nå. Men vi skulle be en bøn, og så synes jeg den sørste sannsyn. Gå god, takk for din kærlega. Takk for at vi kunne be alt inn, og vi kunne letja det som ligger åkna hjertet framfor til. Takk for at du sendte Jesus at frelse henda heimen, at frelse okkon, at frelse meg. Og takk for hvert han som tror av Jesus, han frelser til eisene. Vi ber for dem som sjuk i sin døven, gå god. Vi ber at de skulle bli grødd. Vi ber for dem som i omteg som sjuk, som hjelper dem og som arbeider i helseversen annars. Herre, vi ber dem hekne og styrke til å gjøre det vel. Herre, så vil jeg ved deg minnes de som ganske i benchen. Herre, vil du visa til nær til timon og ka teg. Trøsta teg.
Tøy navn i amen. Så synes jeg det en sang, den sørste sangen 601, til finnes det en vogn. Finns ein vogn som rennur djupt og nær, og veider meir mitt i sorg og syn. Ein bjartstandur der glotta troar eia ser, som rekur ivan ur. Oi Kristus synder bøtt, han kjemur attor, kjemur kjøtt, mun tog til seg mun kjærstans tråd, her at vera tråd. Der finns ein vogn som lukar bira brøst, ein trøstar kjelda fyre tunglens syn, og i heimsens djupa myskre vognen til at ljøs, her Jesus släpper in. Oi lung nu, oi atta ta, han finns ein vogn som randur løsens stå, som helgar eia opp grøv og deg. Her skal skoa han som lei og let sutt blå, og dårdena han ber. Ta endar sorg og løyens svar, og torska verur, borst først har, mun som skal kjenna samma glede glein, tui hon komin Vi tackar för lötna och alltid äntligen av fram vi har synja och samla alusta och samla bötterna vi och synja vi.